herregud. Klesvasken min står der, altså. Det var nesten som du traff. Ja. Skal du ikke holde opp i bedet mitt? Må helle av litt. Ikke opp i bedet. Æsj, hva det lukter. Nei. Nei? Det her er ikke. Dødens kapittel. Det var ikke bare ikke sprutpakt. Jo, det var det. Det var helt ditt. Jo, men det er liksom mye. Det frer seg ingenting. Nei. Oi, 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 for god sak. Hunden kan slikke på det. Se. Det var ikke så. Nå kan vi stoppe.